Oh, fan. Gang. Hæ? Hva får du opp? Nei, du må først. Må du tørre nå? Det var nesten litt stolpende. Nei! Det var kjedelig. Har du teip? Har du lime? Nei. Og du har ikke mer utstyr? Nei. Det der kan du enkelt fikse, Asbjørn. Det var pent. Ja. De holdt jo på. Ja, de gjorde det. Det var også deilig fra begynnelsen da. Hvem er den beste du vet om? Det var ikke kontroll på det! Jeg skjønner jo ikke det! Hvem er den beste du vet om? Har du flere propeller? Nei. Jeg har ikke med noen flere. For de hadde jeg jo lomma. Hvor er det å greie seg til? Jeg tok du propellen? Hæ? Tok du propellen nå? Helvete. Jeg vet på Facebook du her. Ja. Oi!
Jeg kommer nesten 12 fot. Gå videre. Ja, det var ikke noe gøy. Det var en perfekt her, Petter. Petter, følger du med? Ja, jeg følger med. Det er så fint at jeg ble helt kvalm. Hæ? Det er så fint at jeg ble kvalm. Åh, det var ordentlig kvalm. Du har ju tejpat det helt. Men får du svingt dem på balanser eller roder bak? Ja. Då ska jag se aviation på höjd. Jag gör det inne med att du får en loop. Ja, det kan jag få. Okej. Si att jag fick med mig den. Kan du ta den så här på Petter och sitt liv? Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej, åh nej. Ja, det är inte fler fly igen nu. Åh nej. Nej. Nei. Men har du krasjet ditt, Petter? Nei, bare en av servoene røker. Det er ikke så ille. Men Asbjørn hadde nettopp et sånn styrt rett i bakken. Hallo, Sander. Er det gøy? Ja. Det er litt farlig også. Hæ? Det er litt farlig også. Ja. Det her er flinke de etter å kjøre. Petter! Hei. Hei. Gjør du det? Ja, han er styrtet rett i. Har du skruet til motoren? Du må vise oss. Nå skal jeg se aviasjon på høyt. Hva gjør det inne med at du får en loop? Ja, det kan jeg få. Si at jeg fikk med meg den. Kan du ta den så her på Petter og sitt liv? Åh nei, åh nei, åh nei, åh nei. Åh nei, åh nei, åh nei.